Jeg heter Håkon Frå Eriksen. Jeg jobber i konsernoppdrag med prosjekteringsledelse og oppdragsledelse av store oppdrag. Jeg liker at Multiconsult de siste årene har hatt stort fokus på oppdragsledelse. Jeg tenker i tillegg til å være spisse på fag, så må vi også evne å jobbe sammen og jobbe i takt. Da trenger vi noen tydelige dirigenter. Og personlig brenner jeg mye for gjennomføringsmodeller, og tenker at økt bruk av gjennomføringsmodeller i oppdragene våre, det vil hjelpe oss med å øke effektiviteten vår og konkurransekraften vår. Min oppgave er å rigge workshopene, og personlig skal kjøre den workshopen som dreier seg om gjennomføringsmodell, hvor vi skal jobbe med å ta det akademiske materialet vi har på gjennomføringsmodell og omsette i et reelt oppdrag.